Dette er en introduksjon til det teleologiske og det mekanistiske verdensbildet. Det er vanlig å si at antikkens og middelalderens tenkning kjennetegnes av et teleologisk verdensbilde, i motsetning til det mekanistiske verdensbildet, som vokser gradvis fram med den vitenskapelige revolusjonen på 1500- og 1600-tallet. De to verdensbildene står i kontrast til hverandre, og det mekanistiske verdensbildet representerer et brudd med det teleologiske. En grunnleggende forskjell på det teleologiske og det mekanistiske verdensbildet består i hvordan forandringer og bevegelser forklares. Innenfor det teleologiske verdensbildet så kan endringer forklares ved å vise til en bestemt hensikt eller til et formål. For eksempel så kan man si at en edderkopp spinner et nett for å fange fluer. Forklaringen på den bevegelsen som vi ser da er nettopp et bestemt formål som ligger i fremtiden. Det greske ordet telos, som er stammen i ordet teleologisk, betyr nettopp formål eller hensikt. I kontrast til den teleologiske forklaringen av bevegelser og forandring, så vil en mekanistisk forklaring vise til forutgående årsaker for å forklare bevegelsen som finner sted i nåtid. Den mekanistiske forklaringen vil forstå edderkoppen som en mekanisme som er forutbestemt til å spinne nett. Den gjør det på en måte helt blindt og instinktivt, og atferden dens kan i prinsippet forklares fullstendig av bevegelsene til de mindre bestanddelene som edderkoppen og omgivelsene dens er satt sammen av. Bevegelsene til edderkoppen og andre naturting forstås da som strengt lovmessige, og derfor er de i prinsippet mulig å oppnå fullstendig kunnskap om for oss mennesker, slik at vi i neste omgang blir i stand til å forutsi og kontrollere de fremtidige bevegelsene til tingene i naturen. For å få noen flere knagger å henge disse ulike ideene på, så kan det være nyttig å vite at det teleologiske verdensbildet gjerne forbindes spesielt med Aristoteles. I hans tenkning er det ikke bare atferden til edderkopper og andre enkeltorganismer som kan forklares ut fra hensikter og formål. Nei, hele naturen er ordnet på en hensiktsmessig måte, tenker han. Naturen er for ham en harmonisk og hierarkisk ordnet helhet, der hver art og hver slags ting har sin naturlige plass. Og det gjelder også livløse ting, som steiner. Når en stein faller til bakken hvis man slipper den, så er det nettopp fordi den søker mot bakken og realiserer sitt formål når den faller til ro der. Aristoteles tenkte også at det var hensiktsmessige relasjoner mellom ulike arter, slik at visse dyr og planter kunne sies å eksistere med den hensikt at mennesker skal ha noe å spise. Men når jeg sier det på den måten her, så kan det virke som Aristoteles mente at formålsårsaken var den eneste årsaken. Men det er ikke riktig. For Aristoteles mente at enhver forklaring bør vise til fire typer årsaker. Og da er formålsårsaken bare en av de fire. Aristoteles regner da også med den bevirkende årsaken, den som kommer før hendelsen eller fenomenet som forklares. Kontrasten til det mekanistiske verdensbildet på dette punktet består i at tre av de fire årsakene som Aristoteles regner med, de blir forkastet i det mekanistiske verdensbildet, slik at bare den bevirkende, forutgående årsaken blir alene igjen, og det er den som fungerer som prinsipp for forklaringer av naturfenomener. Det mekanistiske verdensbildet er forbundet med flere av de mest kjente navnene i tidlig og moderne naturvitenskap, slik som Isaac Newton, Francis Bacon, Galileo Galilei og Johannes Kepler. Og i filosofien er det mekanistiske verdensbildet særlig forbundet med René Descartes og Thomas Hobbes. Slik alle disse tenkte, så består naturen rundt oss mest grunnleggende sett av utstrakt materie i mekanisk bevegelse. Men det har ulikt syn på om mennesket selv også bør forstås rent mekanistisk. René Descartes mente at den ytre naturen burde forstås strengt mekanistisk, men ikke mennesket selv. Han forsvarte dette synet med et dualistisk syn på virkeligheten, som innebærer at han skiller mellom to grunnleggende substanser som virkeligheten består av. Nemlig en tenkende substans og en utstrakt substans. Og etter denne todelingen så forstås alltid naturen, og da inkludert menneskekroppen, som utstrakt substans. Men i tillegg til det så eksisterer hvert menneske som tenkende substans. Og vår menneskelighet forstås
da som knyttet til nettopp tenkeevnen, og denne tenkeevnen forstås som noe rent immaterielt. Denne forståelsen av sjelen, for å bruke et litt gammeldags ord, står også i en skarp kontrast til Aristoteles, for slik han formulerte det i boken om sjelen, så er nettopp sjelen ikke noe rent immaterielt, og det er heller ikke bare mennesker som har sjel ifølge Aristoteles. Aristoteles bruker ordet sjel nesten synonymt med liv, og han skriver også at alt som lever har sjel. Men med sjel så mener han da ikke noe rent innvendig eller tenkende. Sjelen er for ham snarere det som gjør at noe er levende. Sjelen er en slags form som virkeliggjør liv i et stykke stoff som har liv som mulighet. Og sjelen gjør at levende vesener er kilden til sine egne bevegelser. Det er formen, eller sjelen, som er i virksomhet når for eksempel en plante tar til seg næring, eller når et dyr beveger seg, eller når et menneske tenker. Alle disse ulike aktivitetene er eksempler på utfoldelse av ulike sjelsevner. Og når et levende vesen lykkes med å utfolde sine evner, så realiserer det sitt formål, sitt telos. Og da er det levende vesenet slik det var ment å være fra naturens side. Hvis vi så tar og beveger oss fram til det mekanistiske verdensbildet igjen, så blir motsetningen stadig tydeligere. For der er ikke levende vesener kilden til sine egne bevegelser. De forstås snarere som produkter av forutgående bevegelser. Et dyr som beveger seg kan sammenlignes med en biljardkule som er blitt satt i bevegelse ved å bli truffet av en annen biljardkule. I prinsippet så skjer bevegelsene i dyr på samme måte, men bare på et komplekst nivå, tenker man innenfor det mekanistiske verdensbildet. Descartes er derfor også beryktet for å ha hevdet at dyr er som rene automater eller maskiner. Selv om de tilsynelatende føler smerter og sanser, så kan vi faktisk forklare dem helt uten å anta at de føler noe som helst, mener han. En måte å oppsummere forskjellen på det teleologiske og det mekanistiske verdensbildet på, er å si at det teleologiske verdensbildet på en måte gjør livet til det primære fenomenet, og så forsøker å forstå også livløse ting som om de var levende. Denne tenkemåten kan da virke rimelig i beskrivelsene sine av mennesker og andre levende vesener, fordi det virker ganske kunstig å benekte at mennesker legger planer og har visse hensikter. For eksempel så ser du kanskje på denne videoen nettopp nå for å være forberedt til eksamen, eller rett og slett fordi du er interessert i å lære mer om filosofi. Begge deler er i så fall teleologiske forklaringer på din atferd, som virker ganske rimelig. Men den teleologiske tankegangen virker mindre rimelig når også steiner, planeter, tilskrives hensikter og formål. Motsatt så kan vi si at det mekanistiske verdensbildet forstår det livløse, eller den utstrakte materien, som det primære fenomenet, og så forsøker å forstå også levende vesener, og kanskje til og med mennesket selv, med det utgangspunktet. Nettopp av den grunn så har den tyske filosofen Hans Jonas kalt det moderne mekanistiske verdensbildet for en dødens ontologi. Han påstår at for moderne mennesker så er det livløse blitt den grunnleggende formen for eksistens. Mens livet er blitt et sjeldent unntak og et mysterium innenfor vårt verdensbilde. Han skriver at fra gjennombruddet til de harde naturvitenskapene på 1600-tallet, og da med fysikken i førersetet, så er det blitt sånn at stadig flere forstår verden som primært bestående av ørsmå atomer og molekyler i mekanisk bevegelse. Derfor så stoler det moderne mennesket ikke riktig lenger på den naturen som det ser og hører og sanser og føler rundt seg. Det tenker på en måte at egentlig så består denne naturen, også inkludert menneskekroppen, av grunnstoffer i mekaniske bevegelser, som vi ikke kan se med det blotte øyet, men som fysikken og kjemien setter ord på og forklarer med sine naturlover. I polemiske vendinger skriver Hans Jonas derfor at et menneske ikke blir riktig forståelig for det moderne mekanistiske verdensbildet før det er blitt et lik. Takk for oppmerksomheten.